Fordi det er inviterer ikke. Så flyte. Du må da ta dem. Så gå inn, gå inn. Nei, men! Martin, kan vi se hva det var på kjøpet? Hva da? Skrev du nå? Takk! Hva faen? Hvem ble skremt? Hvem ble skremt? Hvem ble skremt? Det var, kan du få... Alex, kan vi få se ansiktet ditt? Nei, ja! Ja. Alex, Alex, bare snu deg litt igjen, vær stille. Kom igjen, Alex! Nei! Alex, bare kom litt nærmere. Jeg må se at det var du som ble skremt. Nei.